Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Ja, ny veko på den nye plassen. Vi har jo, som vi alle vet om, utrolig mye å ta oss til. Jeg driver godt over litt, og det jeg har funnet ut i dag, vi skal ta oss og få ut pick-upen, så skal jeg ta oss og vise rykkene. Det var litt rart, jeg har aldri vært borte lignende noen gang, for å si det slik. Så jeg ble litt paff når jeg fant ut det der, men vi har veldig, veldig mye mer arbeid foran oss enn vi kunne tenke oss noen gang, egentlig. Så jeg skal bare ha porten, så skal vi ta en titt. Sånn, der går det natt. Hvis vi ser her på de forskjellige jordhuten våre, så er det utrolig forskjellig grostadie på vei. Men nå ser jeg, vi har jo gått over på server, så det har faktisk ordnet seg en god del nå, ser jeg. Men jord nummer 15, 16 og slike ting, og 26, de var jo bare slik hølete, så jeg forstod ikke hvordan det foregikk. Men heldigvis så ser jeg da at mesteparten til problemet, det bor faktisk i at det bare var litt treig tid. Så det vi skal gjøre nå, i dag, vi må ha noe innhøstning. Så jeg tenker som så at vi skal reise opp og hente to skurtreskere. Så det vi kan gjøre først, er at vi kan ta for eksempel og hente jondyren først og kjøre den ned hit. Så kan vi hente casen og kjøre den ned dit. Jeg er alene, så vi tek det med noe avløser og styr og stell. For ellers så vil jeg sitte og kjøre og kjøre og kjøre og kjøre, og vi må ha inn mest mulig på kortest mulig tid. Så dette her er jo litt tilbakesatt til sånn som jeg spilte før. Da jeg var spilte bare alene, da jeg fikk det gjort, selv om det var mye den gangen med, så jeg tror ikke da at jeg kommer til å slite så voldsomt denne gangen her eller annet. Men nå er vi jo vel vant med å ha han Kevin, så det er litt rart å spille uten. Det skal jeg bare såpass ærlig gå innrømme. Der, kom porten. Sånn. Nei, men jeg skal ta oss og kjøre opp på hovedgården, og så se oss med der. Sånn. Da har vi fått hentet jondyrtreskeren, så da skal vi ta oss og penne på med den først. Vi må jo hente noen lastebiler å styre og stelle med. Men det blir etterpå. Så det vil jo gå litt rann før den har blitt full, ja, nå skal jeg ikke si noe, jeg vet jo ikke hvor full enn hvor bra gjødsla så gjorde uten der er, da det kan jo hende da at det har fått seg en skikkelig oppvartning. For dette er jo jorder vi har fått kjøft med på gården da. Så nå er det slik da, at for folk tenker sikkert fortsatt mye peng. Dette er jo peng som faktisk er øremerket ikke rør, så bare han Kevin kommer tilbake satt, så skal vi jo skrive under på felles bankark, og så blir pengebunken vår drastisk mye mindre. Så ikke bekymre dere for det. Pengaten blir tilbake satt snart. Men her har det så slik da, at her må vi jo kjøre på med en yttering, og hvis jeg ser, ja, vi må snu den sånn her, skal vi se. Det er stort det jordet her, altså. Så vi skal ikke skimse på at det kan ta litt tid dette her. Det er nok ikke sikkert vi kommer til å klare å få tatt inn alt i dag. For det blir mye pendling at og frem på meg. Voldsomt mye at og frem. Og nå er det jo innenfor slik da, at han avløseren vår, så han skal jo ha betalt han også. Så vi kan jo liksom ikke rutte for mye med han heller, fordi at da blir det til det slutt at vi mangler penger til banken, og så mister vi hus og heim. Det hadde vært galt det. Kommer så, der, jeg skvetter alltid på et av dere der, altså. Og så, på med Patreon. Sånn, veldig bra. Over med den, og sånn. Kommer så her da. Der. Det var bare jeg som drev å surre med noen knapper. Beklager at jeg surrer litt etter blant, altså. Men Dikkan er jo så vel kjent med dette her med meg nå. Så det er vel ikke så veldig mye annet å forvente. Så da skal vi se hvordan det går her i dag. Jeg regner med at dette her skal gå bra, ja, altså. Men han skal alders i alder. Sånn. Der.
Og så må vi gjøre sånn. Ah, ja, nei, det gikk ikke for denne her og den. Men når noen av oss sitter her og koser oss og kjører litt, så kan vi sette på litt radio med. Skal vi se her. Det er bare radioen, ja. Sånn. Da kan vi slappe til å høre på litt musikk mens vi kjører. Fordi at vi må jo kjøre først ytteringen, den må vi kjøre selv. Dette er vi jo kjent med. Nå har vi jo såpass mye her med som vi må passe på. Så derfor så er det greit at jeg tek ytteringen før en mulighet nå avløser for å begynne å kjøre på dette her. For det, vi har en hekk som er helt innått, og så har vi noen svinger og noen kriker og noen kroker alle stedene her. Så det kan nok være at jeg må ned og rette mye på avløseren vår i dag. Så vi får bare ta det som det er og se hvordan det blir. Så må vi se her da. Det her er jo knallbra da. Jeg ser det her nå at det var ikke så verst dette her. Men det skal pløyes opp at det er i hvert fall en ting som står på plakaten, ser jeg. Fordi det jordet våre så har jeg sett bedre ut for meg jordet altså. Dette her var skikkelig sik-sak jordet, så jeg tror vi bare teker og dreg ei rett stripe. Greit nok. Det er jo ikke effektivitet akkurat det der, men da slipper vi i hvert fall dette at det blir så veldig mye svinging. Flest av dere avløser at den er jo ikke så glad i det. Og i hvert fall om vi ikke har fått ordentlig utgave til den der extension på avløseren. For det var fint på FS17, for da var det bare å sette avløseren til å jobbe egentlig på alle typer jorder, og han svinget unna og ja, tok høgde for alt rundt seg da. Så jeg savner den, var det ikke AI-en, AIO-en, noe slik noe han heter? Jeg huksa ikke i farten. I hvert fall, knallmodd. Her ser jeg at her kommer jeg til å gi meg selv et problem, så her måtte jeg svinge litt, for her er det en skråningkant. Den var litt dum. Ja, det går. Går bra, ser jeg. Oi. Her kan det blende ikke bli like lett å jobbe, ser jeg. Det er mye å ta høgde til her. Nå er det jo, vet jo alle at jeg har jo laget dette her selv, da. Så jeg har vel ikke helt tenkt meg om når jeg har bygd det. For å si det mildt. Får ikke gi oss selv før mye kritikk, men beklager. Det der kunne vært bedre gjort. Vi må se. Oi. Jeg fikk støv i hersen. Det var ikke bra at det går an da. Det er øfto. Jeg merker dette der, det er så mange ganger jeg kan gå en dag igjennom uten at det kremter, uten at det hoster ingenting. Og så fort jeg setter meg ned her, da begynner det. Og det tror jeg er på grunn til at når jeg setter meg ned og begynner å spille inn, så er jeg så veldig konsentrert med at stemmen min skal være bra og slike ting, og så begynner dette der tullet, og så er det ikke så bra som jeg skal ha til Ella. Men nå ble det helt forferdelig, kjenner jeg. Spørs om jeg skal fortsette å ta ytteringen, og så få hente meg noe vatten, sånn at jeg ikke har slett å høre på den rare stemmen der i hvert fall. Så jeg skal fikse det, og så se oss med om ett sekund. Sånn, da har jeg fått smørt stemmen min. Det hører ikke han garantert nå at dette hørtes bedre ut. Og så har vi kommet snart ferdig med ytteringen. Og det vil da si at vi har vel taket, ja, hvor mange prosent skal vi si dette blir av? Det er vanskelig å si, men jeg tror ikke vi har taket så veldig mye mer enn en, si 2-3% av jordet. Og vi har 73% full hopper på maskina. Så det begynner, det vil komme fort at vi må tømme, altså. Så da, vi har jo fått inn forsikringspeng før 15. Jeg sa det var bestilt en ny traktor, den er på tur. Den skal vel ankomme og bruke i dag, og med den nye traktoren så er den med en henger. Så det vi skal gjøre etter at vi har fått smekk over på en avløser på jondyren, slik at den skal tøffe og gå seg full, så skal vi ta og reise på butikken, og så skal vi få hente den nye traktoren, fordi at den står som sagt og venter på oss. Og så skal vi få med oss casen da, og få den ned. Så den vi kan begynne å jobbe. Så jeg tror dette skal bli ganske bra i dag. Dette blir en slik stor innhøstningsdag.
Jeg vet at det er jo ikke det de kan hadde lyst til å se nå først. De hadde sikkert lyst til å se veldig mye annet. Men slapp helt til. Alt som var planer på forrige plassen John Kevin bodde, det er fortsatt plan her, altså. Så slapp helt til. Vi skal til med litt skogsarbeid og vegarbeid og opppynting og ja da. Så dette her det skal bli bra, det. Dermed får for skøte i gang om Kevin kommer til fra ferie. Så da må de kan huske på en veke, tre episoder. Jeg sitter jo forhåndsinnspillet litt, så det vil jo gå litt lenger tid da, før de kan høre en Kevin på opptaket. Men han er jo på tur inn da, så det er jo å slappe helt til. Han blir ikke borte, så, men det er bare da at tida blir litt lenger på serien, på grunn til at de jeg må jo fortsette å spille inn. Jeg kan jo ikke spille inn en episode per dag, fordi at vi har jo en Stian som redigerer. Han er avhengig av at dette her er fast, og at det kommer inn episoder slik at han får redigert. Han kan ikke sitte ute av råmaterialet, for han kan ikke sitte og sprengjobbe på redigeringen så ofte. For det er slik dann og vann, så kan en ta en slik der sprengredigering, men det vil den helst ha så lite som mulig til. Så jeg håper de kan skjønne det, og skjønne ja, at dette her har vært slik i sommer på grunn til at vi har hatt mye problemer med lag og styr og stel. Sånn. Det var ikke langt vi kom på den avløseren der. Men jeg skal komme med på butikken ordentlig til å se oss med om ett sekund. Sånn. Da har vi ankommet butikkbruket, og ta-da! Her har dykkene sjefsdoning. Her er det til dykkene som har pratet lenge om Valtra. Den er til dykkene. Selvsagt så er det jo det at dykkene kanskje skulle hatt noe som er litt eldre, og kanskje etter valget mitt, men dette her er jo knallbra i massevis. Så denne her vil jeg tørre å påstå å si at det blir bra å ha i flåta. Så da skal vi ta med oss denne her. Den tek vi med bortåt gården, og så når vi har gjort det, så skal vi hente lastebilen, for lastebilen den skal få lov til å stå nede huset vårt, så vi skal bruke den der, og så skal vi ta med Valtran dit vi skal ha casen, har jeg tenkt da. Fordi at den Valtran, den har jeg lyst til å prøve å bruke en del i dag. Og da tenker jeg som så at da må den stå der mye mest, og det er jo det med å kjøre case selv da. Vi blir jo ikke så mye nede hos avløseren, så vi blir borte hos selv, kan du si. Nå driver jeg jo bare å følge med her, vet du, så det hender jeg kaster meg selv til å spåre. Men du verden, fra en traktor, denne her likte jeg. Dette her var ganske ordentlig sak. En ting jeg la merke til, han var veldig skarp på styringen. Det var ikke så mye skute før han venga seg over. Så vi får kanskje ta og kjøre litt med ro, og ikke kjøre så voldsomt hardt som vi pleier, for det pleier jo å gå i et forferdelig tempo. Og det er ikke hele tiden det er det mest lønnsomme vi driver med. Vi må se her. Der er det jordet vårt da. Det skal være helt tømt i dag. Jeg håper at vi skal klare en helt tømt i dag. Prøve så mye som mulig, men jeg håper egentlig at vi skal klare å tømme det, enn at avløseren skal klare å tømme det. Men det jordet vi driver med, det kommer jeg ikke til å klare å presse gjennom, fordi jeg har for mye å ta på meg alene. Hadde vi vært slik at Kevin hadde vært, så hadde det vært noe helt annet. For da kunne han ha tatt seg til ei oppgave mens jeg tek ei annen, men ja. Det får bare være sånn det. Nå er vi i hvert fall snart oppe på gården, så skal vi få parkert denne her Valtran og tatt lastebilen. Må se. Fy da, det var god fjøring i denne traktoren. Jeg så for meg at vi kom til å hoppe her, men det gikk bra. Må se. Inn her da. Ja da, det gikk bra, ingen problem. Sånn, lastebil, der er den. Så skal jeg ta oss og få høyde i gang den, og så skal jeg komme meg ned, og så skal jeg tømme skrutreskeren.
Så skal jeg få ned casen, så skal jeg ta med meg Valtran og alt. Så skal jeg kjøre ned slik at alt er klart før oppstartet til innhøstning. Og så bare kikker jeg det i gang alt der. Så da sjås vi om ett sekund. Der, da har vi fått komme oss i gang. Nå sitter vi og kjører veldig flott rød doning. Mange irriterer seg for hver gang jeg sier det og der. At rødt er bedre enn grønt, men slik er det bare. Jeg liker å ha det morosamt med folk, så det får de ikke bare tåle. Men som de kan se, det jordet her er svært, og her var det mye på. Vi kommer ikke til å klare en ytring før vi må tømme den maskinen her, og dette her er et langt jorde. Hovedgrunnen til at jeg konsentrerer meg med å ta dette her nå først, er fordi at jeg har veldig lyst til at vi skal kunne bruke Big Bud for det den er verdt for en gang så skyld. Det er et par jordo her som utnevner seg veldig bra for Big Bud, så det jorduten skal vi faktisk ta ordentlig utnyttet av denne gangen her, og det innebærer da Big Brut, ikke minst. Den vi skal få gå og gjøre jobben her. Så dette her blir bra. Men vi sitter jo fortsatt og kjører maskin. Skal vi se her, radioen der, ja. Skal jeg slå på den. Sånn, radio man ha når man er ute og kjører. Man kan ikke sitte i stillighten. Ja, altså det går det med, men det er mye bedre med litt musikk i bakgrunnen. Skal vi se, nå har vi kjørt snart jordet til endes. En tur opp. Og det er snart 50% fullt. Åh, dette her kjente å bli mye kiting i dag. Oi, oi, oi. Så jeg tror da at vi må nok benytte oss til en avløser på den maskinen her med når vi har fått tak i ytring. Så kan det være slik at når vi er oppe og tømmer, så er det en avløser som bare penner på for oss her. For ellers så kommer vi til å kjøre og kjøre og kjøre og kjøre, og det blir bare totalt galskap. Så her ja, vi var ikke nemme enden med. Vi måtte jo over den kuren her også. Jeg tror vi får cirka en halv ytring før vi må tømme maskinen. Og det er ganske mange liter oppi her, altså. Jeg husker ikke hvor stor den hengeren vi har er hele den. Nesten som om vi skulle hatt muligheten til å kjøre to hengere. At om vi skulle hatt et skikkelig vogntog. Det hadde vel egentlig vært det beste. Men vi har ikke så mye maskiner i park. Og så har vi heller ikke nok penger når jeg tenker meg om. Fordi at vi må jo vente til gård og grunn er betalt når Kevin kommer til her. Og da er det godt ikke å se hvor vi sitter med penger. Jeg tror da at etter vi kjøpte Valtran. Det var jo forsikringspeng, så ta det helt med ro. Men jeg lurer egentlig på om vi sitter med en rundt røffelen. Ja, 100 og et eller annet, hva var det da? 115 eller 120 000, nå hukser jeg ikke, beklager. Men det er sikkert mange trykkene som har ført meg på hvor vi hadde når vi reiste ifra andre plassen, så det kan nok hende at det er noen som hukser hvor vi hadde i penger, og da får vi vel opp det i kommentarfeltet. Så det går nok bra. Og så må vi hukse på det med da, at det vil jo gå litt penger i starten. Vi må jo ha litt forbedringer. Og vi har jo et grisefjøs nå. Men det grisefjøset, det bærer en god del problem og en god del feil. Fordi at vi får omtrent ikke fôret grisen i det fjøset. Så vi driver og prater og tenker på om vi skal ta og sette opp et nytt fjøs. Rive det fjøset som er der, og det vil jo bli en del peng. Og det er peng vi faktisk må låne. Så ja, jeg må få prate litt med Kevin, fordi det går ikke an å ha det tungvinne fjøset. Men jeg skal bare hente traktoren. Der, da skal vi komme oss opp som jeg får tømt den skurtreskeren. Jeg gleder meg til å få testet ut denne her i dag, altså. Med virkelig tunge turer og slike ting. Og det er oppe på gården. Når vi skal ha opp i siloen, det er der vi vil merke ko som egentlig bor i den traktoren her. For det er en skikkelig fæl plass med opp og bakke og slik. Så det kan vel kanskje hende at vi får sånn slit litt. Men jeg håper ikke det er for mye. Så bremse på litt. Som jeg sa, man får ikke være helt gærne. For
Det er nok galskapkjøring egentlig fra før, uten at vi behøver å tilføye mer til saken. Veldig fin lyd da. Jeg hører da at de har tatt veldig den Valtra-lyden. For den er ganske egen, den Valtra-lyden, altså, så det, han hører godt av en Valtra-motor snurrer av gårde. I hvert fall jeg, da. Den har litt lektere Common Rail-motor-lyd, har jeg tenkt på. Minner meg veldig mye om det. Men jeg hadde stoppet ned, alle land og rike. Ja, det ser ut som den hengeren der er ganske rom i størrelse. Så jeg tror da at man skal få opp i hvert fall to, om ikke tre turer. Det ser faktisk ut som kanskje det blir tre. Det er jo knallbra, herregud. Jeg hadde jo sett for meg at jeg snart egentlig måtte opp at det går noe tømme. Jeg ser den, så feil kan den ta. Så var det dette her med da, at jeg hadde drevet og snudd. Og det ville jeg helst klare å gjøre tilbakesatt med, uten å valse ned alt jeg har i avling her. Der. Kjure på. Jeg drev egentlig å håpe på at jeg skulle klare å få en hel ytterring på opptak før jeg går offscreen på dette her. Men når jeg sitter og jobber og ser meg om her nå, så er jeg litt i tvil, ja, altså om jeg skal klare en hel ytterring, fordi opptakstida, den rusler, den lar seg ikke vente på, og jeg har egentlig tenkt meg litt droneflyging i dag også. Så vi prøver å se hvordan det går. Det hadde vært veldig fint å kunne fått litt droneflygning til den innhøstningen her. Og dette her går jo veldig bra da, fordi jeg kan filme meg selv, for at dette her er jo maskin med GPS og hele den smella der. GPS og autosteer, så når jeg har sett på den, så trenger ikke jeg tenke meg om. Da er det bare for meg å flyge droner, og maskinen gjør resten selv. Det eneste jeg må gjøre er jo selvsagt å hente traktoren da, som jeg får tømt nå. Men det er da fort gjort. Så jeg lurer på om jeg skal ta så rett og slett tenke på det, altså at vi må ha litt tid til å kunne flyge litt drone. Så jeg skal fortsette, ta ferdig ytterringen, og så skal jeg få fram drona mi, og så skal vi dra ut på en liten dronetur. Så da sees vi om ett sekund. We'll be right back.
Sånn, da har vi fått fløge litt drone, så nå skal vi over i traktoren, fordi den er full, den skurtreskeren, så den må ha hjelp til å få bli kvitt... Wow, oi, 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 nå holdt jeg på å gjøre det store her. Bli kvitt lasset sitt, så det må vi fikse ordene med en gang. Så skal vi ta oss og smekke på en avløser som skal få lov til å gå så den der blir full en tur til. Og mens den går og romsterer og jobber for seg selv, så skal vi ta oss og svinge bortom til lastebilen. Fordi at lastebilen, den med må vi få tømt i over bort og tømt den en eller to ganger, tror jeg. Ta det med en god fisk da, men jeg mener hukse cirka rundt to ganger. Så den må vi bare få fikse i gang med en gang. Skal vi se her. Wow. Det var nesten det som gjorde kål på nye hengeren vår. Det hadde vært fint. Sånn. Det er 13, nesten 14 000 liter i den maskinen der. Jeg hadde tre lass i sted. Oppi, så det vil si seg selv at det rommet ganske mye dette her, og det er jo bra da. Flott med det at den slipper å kjøre så mange ganger, for jeg, som jeg sa her, første lasset jeg tømte, så tenkte jeg da at nå må jeg drive og lesse noe voldsomt og kjøre mye. Så det er jeg glad for at jeg slapp. Meget bra. Må se her da. Sånn. Da skal vi få sette i gang Mr. Avløser. Ikke slek da. Der. Sånn, kjør på. Skal vi få taket tilbake så traktoren vår med. Sånn. Der skal den bare få løte å kjøre på. Skal vi jo komme oss opp på... på gården, og så skal vi få tømt det lasset der. Ja, og så var det jo selvsagt lastebilen da. Nå er det jo nesten så jeg er på tur til å glemme ting her. Det er i hvert fall ikke bra. Men slik er det da. Sitte og overtenker alt jeg skal klare å røkke gjennom før episoden er over. Skal vi se her. Her er det vel... stopp opp. Det er litt vanskelig å stoppe den her digre, tunge skyssen. Han er massiv når vi først får opp farten på den. Og nå har jo med Maus 28.931 liter med mais, og det er jo nokre tonn det da. Så å si traktoren har egenvekt på 7 tonn, så vet jeg ikke hva vi skal gi hengeren, kanskje 5 tonn. Og dette der er jo... kan jeg si, ja. Men jeg ble rundt regnet over, langt over 20 tonn. Så det er brukbar vekt på en brukbar traktor. Så nå skal vi ta rundkjøring her med ut av veltet. Og da hadde jo dette her jeg pratet om nå nesten for hvor gang vi var ute og kjørt i dag, at jeg må bli så mye flinkere til å slippe gasen. For jeg tenker meg ikke om, jeg bare held flat pedal, vater av ullsokken, og let traktoren flakse og gå på full maskin. Det er jo ikke helt bra da. Så da, men vi har fått gjort en del i dag da, synes jeg. Altså, vi kunne jo ha fått gjort mer, men jeg synes vi har gjort en overraskende grei mengde arbeid i dag. Til å være alene, vi har da fått høstet en så godt som to jordo, så det er toppers. Så her, ja. Her er det flere bønder som driver på å høste inn. Det er bra, det er trivelig å se litt russel og liv. Var det en ute og gikk også der? Nice, men nå skal jeg ikke sitte og se, men hvem i alle land og rike kan dette være, tror du? Jeg har jo ikke tatt noen ordentlig rundtur her, da. Så jeg har jo liksom ikke slik kjempepeil på hvem som er hvem. Vi fikk den episoden som de kan alle sammen så med det navnet på den kassa, men det der det kan ikke være. Det må være flere som har samme navn, det er jeg helt sikker på. Så jeg håper da i hvert fall, jeg krysser fingrene mine for at det faktisk er flere med samme navn.
Fordi det hadde jo vært helt forferdelig hvis at det ikke hadde vært slept, da. Så, men vi skal, vi skal finne ut av dette, altså hvem det er. Men jeg mener å huske det at den avløseren vår som er, heter Hank til etternavn. Så, men som sagt, dette skal vi finne ut av. Vi får ta det slik over langen. Når vi bare kommer litt ordentlig i gang her, så skal vi nok få være litt detektivet på ordentlig. Og så blir det litt lettere med når Kevin er med, for da er vi to og kan se ting i litt forskjellige vinkler. Og jeg driver og tenkte litt på det med at jeg skulle hatt taket en liten liten dronetur i sammen med en Kevin, at jeg forteller Kevin hvor han skal gå litt slik. For hvis det er slik at det navnet bortpå der stemmer med det, at det er Samre Harry som var på der og brant huset vårt. For hvis det er Samre Harry, da må vi begynne å tenke oss om. Og da er det nok slik at det blir ikke tilkallet noe politi her hvis det er han, altså. Fordi jeg kan tenke meg hovedgrunnen til at det huset vårt og at det skjedde så mye, var fordi at han ble sint. Fordi vi kontaktet politiet og slik, og vi lagde jo egentlig et problem for han, for at det der begynte jo mer enn mindre å kjøre en stor etterforskning på han. Og det tror jeg kanskje var det som tikket over for han, som gjorde til det at han ble rett og slett sint. Skal vi se. Valtran, den skal få lov til å stå der. Fordi at jeg skal ta så komma min i. Jeg liker jo å gå ned. Og så skal jeg få... Hvorfor er ikke lys inn i her da? Er det lysbryter eller? Jeg tror jagger meg sitt her. Det var det. Se her, du. Det var jo kjempefint. Fikk på lys. Ja, komma min i. Så skal jeg hente lastebilen. Få opp den, fordi... den må man få tømt, og så skal jeg ta oss og kjøre ned alt etterpå. Så da blir lastebilen med stående oppe her. Og så får vi bare ta oss og delegere ut traktorer og avløsere og styr og stellet på neste episode. Og da skal vi drive med andre ting med, altså, slik at de kan ikke tro at jeg skal sitte og kun kjøre skurtesker på neste episode med. Så jeg skal komme meg ned, og så se oss med om ett sekund. Der, da... jeg må ned og hente lastebil. Den avløseren som driver på jordet her med, han ville kjøre litt til før den ga seg. Så det er helt greit for meg. Det er bare bra da at jeg utnytter dagen, fordi at etter meg jeg utnytter dagen til lettere bide for oss neste gang. Så kjempeflott. Det er kudos til flinke avløsere. Så da skal jeg prøve å komme meg opp uten å gjøre noe veldig styggelig stor skade på henger og bil. Fordi at dette her er bare noe forferdelig å kjøre med, for denne her båten er fælt. Det er disse lastebiltypene her, altså. Nå skal ikke jeg si noe galt om det en Kevin liker, men jeg er ikke noe fan av den bilen her. Jeg er nok veldig mye mer fan av den mannen min, så det kan vel kanskje hende at på neste episode så mikser vi opp litt, og så kjører vi mannen i stedet for. Jeg kan tenke meg at det kanskje kan være litt mer ålreit. Nå har vi jo ikke brukt den siden han kom, han har jo bare vært kjørt inn i skuret, og der har han stått. Og det er jo litt på grunn til det at vi kjører jo med dolly på den da. Så den er ikke like lettvinn å manøvrere som den lastebilen her, for denne her er jo kjempefin å bruke. Skal vi se. Ha, ha, ha. Klarte å kjøre ut og henge meg fast også, så det var kjempetopp. Skal vi få tømt her, og så skal vi parkere lastebilen, og så skal vi få dratt oss ned, for nå har vi drevet på lenge i dag. Men det er bra, for vi får gjort mest mulig til en Kevin kommer, så har vi mye mer frihet til å kunne begynne å rydde opp her, for det er jo det som jeg og Kevin vil begynne med. Og da er det som jeg har sagt før, motorsagarbeid, det er nummer 1, rydde opp rundt kanter og styre og stelle litt, få bedre plass til for eksempel Big Bud, ploger og så videre, så... det er i hvert fall en ting som står veldig, veldig høyt på lista mi. Skal vi se her da. Skal vi bare parke denne lastebilen, og da tror vi bare setter den på siden her. Jeg tror vi bestemmer oss for det at neste gang så kjører vi med han ned. Så kan vi lette denne doningen her for å få litt pause. Der. Vi får dra over at presenningen. Skal vi se her.
Jeg skal bare ta meg litt av runde og sjekke at alt er låst, og så sjåas med om ett sekund. Sånn, da er alt låst og alt ordnet. Jeg var borte og så til grisen med, de hadde det bra. Så da kan vi egentlig bare ta oss og kjøre hjem. Det skal bli gøtt det med, for nå, som sagt, nå har vi hatt en lang dag. Men det er gøtt det med da. Det er som jeg sa her, at herregud, vi må jo ha noen slike dager, og så få gjort mest mulig før Kevin dukker opp. Oi, beklager. Det var en liten hikk som lurte seg på. Hvor i alle land og rike? Hvor den bilen der driver med? Jeg prøver å stoppe med han. Kjører rundt her, hva han der driver med? Nei, men i alle land og rike, han følger jo etter meg, jo. Og han er rett bak meg, hvem er det der? Jeg har ikke gjort noe galt i dag, jeg. Prøv å kjøre ifrån, jeg. Jeg ser den i spilen min. Hva er det han der driver med? Hvem er alle land og rike er det? Nå tror jeg med smått kanskje har klart å kjøre litt ifrån. Nå holdt jeg på å kjøre feil her også. Nei, han er rett bak oss enda. Han prøvde å kjøre på meg, tror jeg. Men hva er det han driver med? Jeg stopper ikke for å høre hva han gjør i hvert fall. Det er da helt sikkert. Må jeg følge med på hva jeg kjører. Hvis han der vil spørre meg hva jeg driver med, hva jeg gjør, så må han rett og slett komme og ringe til meg. Ikke drive og kjøre med etter meg. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Der er den bilen, da. Hvorfor er den her? Jeg skal kjøre innom og ha porten i hvert fall. Så kanskje den personen dette der er, ser at det ikke er noe mottakelig på at folk skal komme hit. Gå vekk, det er stengt her. Hvis det er noe du lurer på, så får du ringe. Hører du? Alle land. Jeg reiser inn på gården, jeg står ikke der. Nå har jeg sagt det til henne at han skal gå vekk, og hvis det er noe han lurer på, så får han ringe. Der går han og reiser. Det var bra. For i alle land og rike, det der må jeg finne ut. Det der var jo rett og slett utrivelig.
Men som jeg sa, jeg har ikke gjort noe galt. Jeg har bare surret med mitt og drevet og høstet inn mine jorder. Så hvis dette er en nabo til noen slag som lurer på noe, så får han som sagt ringe. Både med navn og nummer står, holdt på å si navn, står på postkassa, og nummer står i telefonkatalogen, så han finner meg hvis han vil. Oi. Nå er det litt slekk her med å være alene, altså når Kevin ikke er her, så nå skal jeg i hvert fall ha en skikkelig runde på at alt er låst. Skal jeg dobbeltsjekke den porten der, den var låst. Men så. Den er låst. Den er låst. Det er mye dører her, så man må hukse på alle, altså. Og den var låst. Siste døra i garasjen. Den var ikke låst, men den er låst nå. Og så får vi ta inngangsdøra, så har vi fått sikret oss, så det ikke blir noe saus her. Sånn. Ja. Ja, men da har vi endelig kommet oss hjem at vi har fått tak i en bra dag. En bra dag og bra dag som det kan bli mens vi driver alene. Neste episode så planlegger vi å få inn alt. Så blir det litt droneflyging og litt, en god del offscreen skal jeg klare å få til mesteparten. Men det skal som sagt komme inn mye, og så skal vi sette i gang noen avløsere på noen jorder som trenger litt ettersyn og opphynting. Så det. Nei, men da tror jeg bare at det syres lek at frem til neste gang så sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra!